Innerst inne tror vi at alle vet hva ensomhet er. Hall. Hei. Ha det bra. Hvordan er det med deg? Jeg håper det. Jeg heter Peter. Jeg jobber i avdeling utvikling og innovasjon. Det å føle seg inkludert på jobb er veldig viktig for meg. Det kan være sosiale aktiviteter utenfor jobb. Jeg er glad i å bli invitert inn i diskusjoner. Spille paddle i bedriftsidrettslaget. Jeg synes det er viktig at sykehuspartner tilbyr aktiviteter hvor man kan delta. Hei, jeg heter Edith. Jeg jobber i sykehuspartner i kaféen, rett ved inngangen. Og her jobber jeg alene. Det er ganske liten og koselig. Men mange av mine kollegaer kommer inn og får en hyggelig prat. Så det er veldig koselig. Så det å jobbe i sykehuspartner, det er skikkelig bra. Det er veldig kult. Det er utrolig mye bra mennesker her, og jeg opplever stort sett ukentlig, hvis ikke hver dag, å både bli sett og hørt, uansett hvor jeg ferdes hen i bygget her. Så det er sannsynligvis den mest inkluderende og fineste arbeidsplassen jeg har hatt i hele mitt liv.